Dette er Oslo havn, og dette er en helt spesiell holdeplass for en helt spesiell kollektivtransport. Hit reiser nemlig til tusenvis av varer kollektivt fra hele verden hver uke. Alt du og jeg trenger kan komme sjøveien. Se på Jenny for eksempel. Hun har fått seg en helt ny stol. Jeg liker at det er skikkelig kvalitet. Og så er det god norsk design fra heimbygda. Så er det kjekt at den kom sjøveien. Ja, den kom faktisk med båt. En 2 dagers reise fra Klaipeda i Litauen. Her ser du stolen til Jenny seile innover Oslofjorden en rolig søndagsettermiddag. Den kom sjøveien til Oslo, sammen med tusenvis av andre ting som du og jeg trenger. Frukt, klær, medisiner, biler, verktøy, sportsutstyr, bøker. Alt kan fraktes med båt. Dette er så klimavennlig at du faktisk merker det på trafikken. Ikke sant, Heidi? Ja, det er helt sant. Her nede så kommer ett skip inn. Det erstatter 400 semitrailere på veien og tar vekk 10 kilometer med kø. Og stadig mer går videre herfra, ut i butikkene, på biogass eller strøm. Så ja, dette er klimavennlig. Men hvem er det som står der nede? Det er jo Jan Robert i Ekornes. De som laget stolen til Jenny. Han liker båter. Ja, nå er ikke den som er mest grei på båt, men vi i Ekornes har hatt lenge fokus på å flytte varer over sjøveien. Det er kommet naturlig fordi vi har vår egen havn på hovedfabrikken i Sykkylven, så jobber vi nå med å få inn et autonomt lasteskip. Vi har også flere fabrikker i utlandet, og der blir det også mer og mer naturlig å velge sjøveien. Ja, det er veldig kult da, at stolen igjen kan komme inn her. Elektrisk. Oslo havn er en veldig bynær havn. Vi har Norges største gods- og passasjerhavn. Og vi bygger det mest arealeffektive, og vi bygger nullutslippsløsninger på alle fronter. Ekornes er en bevisst kunde som etterspør klimavennlige løsninger. Varene som ble fraktet fra Klaipeda til Oslo på dette containerskipet har hele 80% lavere utslipp enn det ville hatt med fergetransport over Østersjøen og lastebil videre hit til Oslo. Det monner faktisk å bruke skip. Jenny, gratulerer med ny stol.